Egentlig veldig seit ute. Jeg skal på skole om 20 minutter. Jeg har ikke startet sminke meg engang. Ja, nå er jeg i hvert fall klar til å dra på skolen, og jeg tror ikke jeg tar med meg kamera på skolen, fordi jeg er ganske redd for det, egentlig. Etter jeg kom hjem fra skolen... Oi, jeg trodde det var noe der. Etter jeg kom hjem fra skolen, så kommer André også hente meg rundt klokka 4. Ja. Og så skal jeg laste video på YouTube. Jeg skal ned i byen og kjøpe joggebukser til mamma, og så se etter en hvit t-skjorte jeg kan kjøpe, fordi jeg skal på neonparty på fredag. Da gidder jeg ikke å bruke litt sånn klær jeg bryr meg om, for de blir jo ødelagte. Så nå har jeg kommet hjem fra skolen, og jeg tenkte å gå en tur med Janko, eller bare få lufta han litt. Skal du være med? Kom, ut! Kom, tisse! Ja. Ja. Hei. Skal vi gå ut? Kom. Vi går tisse. I dag så har vi sett på film i 3 timer. Oi, jo fin. Hei, fin gutt. Og så hadde Tora og jeg fremføring. Det var film, kom her, reklameanalyse, som vi hadde fremføring om. Og ja, det gikk sånn halvveis. Kunne gått bedre, men det kunne også gått verre. Så outfitten i dag, bukse, genser, uggs, jakke. Så jeg ser jo at jeg har fått en pakke. Så jeg kan jo bare åpne den nå, jeg tror jeg vet hva det er, men liksom... Jeg kjenner hva det er. Så den her er fra Wish. Det er en app. Oi! Ja, det her er en sånn wannabe... Hva heter den da? Real Techniques kost. Til contour. Oi, nå er jo contouren min ganske flekket da. Ja, men jeg trodde faktisk det skulle stå Real Techniques på den, men det gjorde ikke, men ja. Så da satt jeg på med Ella, og det er en barndomsvenninne av meg, så det er også tremenningen min. Men vi satt oss og snakket litt om YouTube, og hun har jo en kanal med en venninne, eller en stallvenninne, eller hva jeg skal kalle det. Og de lager hestvideoer, alt er basert på hest, så hvis noen av dere er veldig opptatt av hest, så skal jeg linke kanalen under. De har litt sånn vanskelig navn, så jeg greier ikke å si det, men jeg linker kanalen under til dere som er interessert, og jeg anbefaler virkelig alle å abonnere. Det går sakte, men sikkert veldig oppover, og ja. Ella har alltid vært veldig glad i å lage videoer og sånt, det vet jeg fordi vi har lagt sammen, og ja, vi har lekt siden vi var små, så jeg liksom kjenner henne. Sånn sett, så jeg hadde satt veldig stor pris på om dere ikke abonnerte, og ja. Så jeg vet ikke om dette blir en sånn veldig spennende vlogg, men siden jeg har fått vloggkamera, så tenkte jeg sånn, jeg må filme. Nei, jeg er bare så sykt fornøyd med dette kamera. Oh, my love goes to this camera, Sunny A, X, nei, Sunny A. Ok, vi snakker litt senere om... Deal with a broken heart.
Nå skal jeg laste opp dagens video på YouTube. Denne vloggen her tenker jeg legger ut på en søndag. Nå sjekker jeg bare mailen for å finne de linkene jeg må legge under videoen, siden det er sponsorprodukter. Hva du ser på? Fun fact, jeg drar alltid til Andreas når jeg skal laste video, fordi her er det dritbra nytt. For det er to små. Dette er en 10 minutter... Her er en 10 minutters video. Det tar 7 minutter å laste opp. Hos meg hadde det tatt sånn 5 timer. Hva er det oppi den der? Det ser så sur ut da. Smil da. Godt levert er tingen, ass. Mm. Nei. Vent da. Ja, nå har jeg fiksa litt på kanalen min. Nå ser det litt annerledes ut når du kommer inn i den. Så, nå så er klokka... Let's check. Litten. Der Andreas er ute og driver og måker eller et annet greier. Etterpå skal vi dra og kjøpe sushi. Vi har spist, men... you know, gotta have more food, because... I'm hungry as fuck all the fucking time, so... Så i dag så har jeg fiksa masse på YouTube-kanalen min. Jeg fiksa veldig på utseende, og jeg har laget masse spillelister. Så det er mye lettere for dere å se alle holdsa mine, for eksempel alle sminkevideoene mine. Sånne ting, så det... ja, så nå så sitter jeg egentlig bare og ser på... Jarl Andersen sin vlogg. Jeg må øve på tysk gloser, fordi jeg har glosprøve i morgen. Always as... excited. Gjør nå. Mathias Heierstad, kompisen min, han lagde en quizlet, så det er mye lettere for meg å øve til glosprøven. Og lage sånne spørsmål og masse sånn, og det... Tusen takk, Mathias. Det er veldig koselig. Altså, dere er så fantastiske, bare... Dere er så snille og gode, og... Nå skal vi dra oss opp på sushi! Oi! Her er det action, vet du. Tror ikke vi kommer forbi her? Jævla buss vi ikke klarer å kjøre. Jævla VKT, det er jo ikke VKT sin skyld her, da. This is love, this is life. What you eat and... Donut? Ja. Nå har jeg kommet igjen, og Andreas skal sove hos meg. Det er torsdag, jeg vet det, men vi bare er sjukt gjerne i dag. Så jeg kan vise genseren jeg kjøpte... I dag, som jeg skal bruke i morgen. Den ser sånn her ut. Er det for stor? Er det for stor? Nei. Er det ikke deiligere å ha... Jeg tror ikke du kan bruke samme som meg. Og så har jeg sånne striper. Det ser bare kjempefint. Jeg vlogger i dag med mitt nye kamera. Vil du si hei? Nei. Det er at jeg filmer damen min, på en måte, eller bare filmer. Hei. Jeg tror det her er det for denne vloggen. Som sagt, så skal jeg vlogge en hel uke, og legge ut hver dag. Uka etter. Natta. Si det ordentlig. Er det noen måte å si natta på? Nei, ikke jeg. Jeg sier ikke noen skade natta, som du sier. Natta! Natta! Natta!